Dette er Mabby på Senja. Her vokste jeg opp og bodde 15 år av livet mitt. Nå har jeg bodd 16 år ute av Mabby, og etter hvert begynte å skjønne at dette er ikke hele Nord-Norge, sånn som jeg trodde. I det siste så har jeg begynt å interessere meg for hva Nord-Norge egentlig er, hva vi egentlig driver med. Hvor vi bor, hva som skjer, hvor vi skal. Jeg skal bli den første nordnorske visemusikeren til å nevne ordet laksetrailer i en sang. Og akkurat den sangen skal du få høre i Vadsø på Varanger Festivalen 7. august. Dette er Nord-Norge! Noe har skjedd, og det skjedde fort. En vei og ei bru, og så var det gjort. Stilt som et kvisker, og kvast som ei klo. Det er ny tid nå.